Å komme til Tromsø var en skikkelig stor åpning innenfor danseverden. Når jeg var 17, så flyttet jeg fra Lakselv til Tromsø, og så begynte jeg på Kongsbakken på danselinja. Så det endte med at jeg ville starte min egen greie da, som var hiphop, og startet en danseskole som heter Tromsø Danseverksted da, og hadde lokalene da på Tvibit. Nå på Tvibit så har jeg blitt ansatt. Jeg jobber blant annet med dansetilbudet på huset. Jeg er med i promoteamet og har ansvaret for Instagram og Snapchat-kontoen til Tvibit. Egentlig så er jeg veldig glad i å kjøre scooter. Jeg liker adrenalinet man får når man kjører. Og så er det jo sinnssykt mye fjelltopper i Tromsø. Så en stor interesse har blitt snowboard og splitboard. Da fant jeg også splitboardgruppa som heter Arctic Splitboard. Og så har jeg blitt med i styret, og sammen arrangerte vi en stor konkurranse i fjor. Jeg har jo en liten sånn skjult hobby da. Jeg elsker å sy, og det synes jeg er veldig artig, spesielt samisk. Jeg syr blant annet kofter, lukker, vesker og frynsesjal. Og så er jo kanskje drømmen da å ta mer utdanning innenfor dodji, som er det samiske ordet for samisk håndverk. Nå bor jeg i en kjellerleilighet i Kroken sør i Tromsø. Jeg drømmer om å bo i en leilighet. Det hadde vært veldig fint med to soverom, fordi da kan jeg bruke det ene som gjesterom slash skistue. Hei! Jeg elsker kulturen her i Tromsø, og den positive energien som er blant tromsøfolk. Det er helt annerledes. Det er veldig lite sånn jantelov, kan man vel si.